I'm still tired though. I'm really tired, baby. Grevecka. Denne uka er vi og besøker Joakim Solstedt. Lyssa på hodet. Han må ha litt ketchup. Sarpsborg 08-magasinet er gitt til deg i samarbeid med Bertel O. Steen Sarpsborg og Læreplassjegerne i Viken fylkeskommune. Her er plassen man soler seg litt om sommeren. Og griller litt. Nydelig, nydelig. Er muligheter her nå? Absolutt. Den solveggen da? Her koker det intenst faktisk. Sol hele tiden her. Hvite puter, er det fashion statement, eller var det det som var på rea? Nei, det er... Jeg skal ikke skryte på meg at jeg har kjøpt inn dette her, faktisk. Det lå i boden da, du. Det er en liten variant der, da. Vi er bare tre, resten av putene er på vask, faktisk. Fy fader, her kan du bli brun. Her kan det bli både brun og rød, faktisk. Godt på noen smeller her. Det er muligheter for rød her. Ja. Er du mye ute og koser deg og slapper deg i sola? Det blir litt om sommeren, så det er godt å komme her etter trening og legge seg ned litt. Klart det. Så det er faktisk helt perfekt. Samler du gjengen, eller liker du å være litt i eget selskap? Nei, både og. Jeg klarer meg fint alene, men synes det er veldig kjekt når jeg får litt besøk. Gjør det. Og da er sjelden kortstokken spesielt langt unna? Kortstokken, eller det blir veldig flert av kortstokkene. De ligger inne klar til enhver tid. Så det blir som regel litt kort når jeg har besøk. Det er bra, bra tidsfordriv det da. Det er helt perfekt. Vi spiller jo bondebridge, så det er cirka en time per runde. Så man får alltid tid til en runde. Perfekt. Og så har du funnet på et annet tidsfordriv nå, det er litt i det siste. Du har kommet deg ut på det grønne gresset i det siste. Ja, jeg ligger ikke bare på det grønne gresset. Jeg er litt ute i skogen og henter litt golfballer. Men det er jo en del av det. Så nei, jeg har begynt å spille litt. Det er jo blitt så interesse på laget nå at jeg måtte henge med på. Og da fikk man kjøpt seg et golfsett i Sverige, og så har jeg ikke blitt skikkelig god enda. Men jeg har hørt det ta litt tid, så få smøre meg med tålmodighet. Men er du blitt bitt av basillen? Jeg har jo egentlig det. Jeg kan ikke si at jeg finner roen enda på golfbanen, for jeg blir irritert når jeg er så dårlig. Men jeg synes det er veldig, veldig kjekt og sosialt, ikke minst, å kunne ta seg en runde oppe på Skjeberg eller på Borgård. Så er det en litt annen måte å konkurrere på enn det du er vant til fra fotballbanen. Det er litt lavere puls, selv om, som du sier, pulsen kan bli høy utpå der. Ja, han kan det. Og du skal jo være litt mer, kanskje litt mer gentleman enn hva man er på en fotballbane. Så man har respekt for de andre på banen også. Selv om man har lyst til å både skrike og kaste køller og alt så er. Men du skriker litt innimellom? Ja, jeg gjør det. Four? Jeg gjør det. Skriker du four off? Jeg må jo det. Må jo være trygghet på banen, så må skrike når man bommer. Sett den her da. Og så nærmest. Ja, det er ikke nærmest, det er førstemann i. Ja, ok. Det var ikke så god tid. Det er 8 meter bort dit da. Du er null bekymret for den hunden som beveger seg i bakkanten. Vi roper four. Ja, vi hadde... Ja, vi får prøve. Skal jeg begynne? Ja, tenkte jeg. Ja, det kan nesten ikke vises. Det var så dårlig. Topp, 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 topp. Ja. Nå er vi inne på noe. Vi er en times magasin da, inn mot Strømskog. Tidenes lengste magasin. Tidenes lengste. Nå må jeg sette den da. Her blir det topp. Altså, det er så viktig, faktisk. Det er så deilig. Folk vil jo faktisk tro at det er redigert. Ja, det vil de jo.
Og det det faktisk ikke. Nei, det ikke det. Så det eneste måten å gjøre det her på at Klausen må vise hele. Ja. Det går fint det. Og så ser alle at vi helt sånn... Går nå, de kan stole på oss. Ja, ja. Ja. Så kan de stole på. Det problem. Det nesten som vi skulle ropt. Da var vi tilbake. Herregud hvor dårlig jeg i golf. Bare så ble sittende I sofaen og følge magasinet. Skulle vært live, det ja. Det har vært live. Det samme, da. Blir ny sødden nå. Det kønn? Altså, det går ikke an, det. Nei, vi blir ikke ferdige her. Det faktisk helt sykt. Vi må ha min her. Å, herre. Den fin. Kom da! Det skal jo egentlig ikke være mulig å bomme herfra. Nå. Altså, det sant? Nei, nå må vi ha en vinner, faktisk. Ja, vi skal det nå. Jeg lurer litt på Sol, om jeg best under press. Skal jeg ta første nå, da? Skal du gå først? Ja. Får vi se, da? Ja, det blir press også, der. Det ble ganske deilig å vinne den, da. Nå. Nei, det går ikke an egentlig å bomme derfra. Nå det kjørt, Sol. Ja. Det var på tide. Takk til deg, da. Takk. I en fryktelig svak golfkonkurranse så blir det 4-3 til Walter Larsen. Det blir det. Men det ikke det viktigste. Det viktigste at folket har muligheten til å vinne noe når de følger med på Sarpsborg Lottomagasinet. Okay. Og det de har muligheten til å vinne, det en sånn okay. som sitter like godt på Walter Larsen som på Soltvedt. Han satt ikke jævlig. Nei, han satt ikke kjempegodt. Hvis du ser her, så den på, han på ytterste kneppet. Ja. Nei, sånn kaps holder ikke jeg på med. Soltvedt må nok inn der, tenker jeg. Tror du det? Det ikke bra for folk å se dette. Han går ikke på hodet. Nei. Får ikke han på det, svar. Nei. Vi får... Da tar jeg den I stedet. Men! Hvis du har lyst til å vinne en sånn kaps som det her, som cool, så må du kunne svare på det spørsmålet her. Hvem handler magasinet om I dag? Det bør være mulig, ja. Hvis du ikke har fått med det hittil nå, så fortjener du ikke noe kaps. Jeg heter Julie Staffne Gustad og spiller for Sarpsborg 08. For å utvikle klubben min, så må vi la nye unge spillere få slippe til. Det samme gjelder for lokale bedrifter. Nye talenter må få sjansen til å kunne vise seg frem. Det handler om at noen tør å satse på deg. Jeg oppfordrer alle lokale bedrifter til å gi nye talenter en mulighet. Lukk opp ditt sarphjerte og ta imot et nytt talent. Litt sleten her. Skal vi se her. Har dere troen da? Ja. Hvis ikke så har du helt sikkert en fungerende stekeplass hvis det går seg nok til. Ja, det går seg. Mat blir det. Får vi se om det blir grillt eller kokt eller hva det blir. Her må det pusses litt, eller? Kan du ta en liten runde, kanskje? Altså, det jo... Det trygt å spise da. Men du vet, litt rann rust. I ganen. Jeg har aldri... Det har ikke tatt liv av noen, det har det. Ikke livet, kanskje, nå. Få se om vi kommer oss på stadion på onsdag, da.
Den må jo på. Den er det, Kløysen. Jeg skal se utvik og grille nå, gutta. Sånn. Ja, den her, akkurat den her sleit jeg med i fjor. Se nå jobber den. Nå er vi i gang. Jeg bare, det smeller sikkert om noen sekunder her, men bare lar vi den jobbe litt. Den kommer jo. Husk. Sånn. Der kommer han. Det manglet vi gassen, selvfølgelig. Ja, nå kommer han med en gang. Der var det. Bare forvarmet den litt. Det blir bra. Grillkongen fra Lakseborg. Men Joakim, du har jo fått gjennombruddet ditt i år i Sarpsborg 08. Jeg har fått spilt nesten alt, da. Så det har vært veldig kjekt. Og så snakkes det litt om at du spiller i en uvant posisjon, men jeg synes ikke det er så lett å se det at du egentlig ikke er bekk i utgangspunktet. Nei, jeg har jo egentlig aldri spilt det, da. Så jeg spilte jo litt i preseason når Jokke var litt skadet der, og så fikk jo han ny skade dessverre, så da har jeg spilt der, da. Og så føler jeg jo at jeg har tatt steg som en vanlig backer, da. Og på en måte gjort den rollen litt til min egen, og spilt på mine styrker. Absolutt, og så er det jo kult med måten vi spiller på nå, så er det jo ikke sånn at du står jo ikke bekk, for å si det sånn. Du er jo med i det som er angrep, egentlig. Jeg prøver jo å komme meg mest mulig i angrep, ja. Det er jo gøyere det enn å ligge og forsvare nede i egen 16 meter. Det er ikke jeg så glad i, men absolutt så begge, altså Ole Jørgen og Vikner er veldig offensive, så backrollet er viktig i det systemet vi har nå. Og det sier jo noe om hvor offensive bekkene våre er når venstrebekken våre holdte på å score hat-trick i forrige seriekamp, da. Ja, jeg er fortsatt litt irritert over at jeg ikke satt den siste der. Det hadde vært veldig deilig, men selvfølgelig to mål som back, det må man være fornøyd med. To fungerer det, og så må vi spare noe til litt senere i sesongen, da. Ja, tenker jeg det. De har egentlig jævla troen på. Tror du det var bra? Ja. Fikk faktisk anbefalt på Coop-en. Ikke av en som jobbet der, men en litt eldre dame som hadde vært på grilling i går. Hun sa de der var gysla god. Gysla god. Har du lært deg sarpespråket forresten, og alle vendinger og... Nei, jeg sliter litt enda. Gjør det? Ja, Klausen hadde jo en test på meg for noen måneder tilbake siden med utvik, og da strøk jeg vel ganske greit. Det var ikke full pott i år? Nei, det var ikke det. Det var ikke det. Du må åpne et forsøk til. Jeg spurte deg ut. Det var cheese inne, ja. Jeg merket en grøn. Grøn virka. Grøn virka. I helgen så kan du få deg en gastronomisk deilig opplevelse på Smaksfestivalen i Sarpsborg. Her nede på torvet så blir det food trucks, og i tillegg så kan du blant annet oppleve dette. Her på The Feast kan du prøve cocktails. På vinstua kan du få være med på vinsmaking. Ha med deg familie, venner, bekjente, og smak hva byen har å by på. I juni samles vi for å markere at det er 50 år siden avkriminaliseringen av homofili, og for å feire at man kan elske akkurat den man vil. Denne dagen er det fokus på nestekjærlighet, mangfold og respekt. Flott, Patrick. Bli med og feire mangfold og kjærlighet. For første gang arrangeres Pride i Sarpsborg. Parade, konsert, folkefest. Alt er love. Ok, love is for everyone, with who you want. Pride. Litt sånn... Bli kjent med sol, ja. Og snø med øya. Nei, ikke så lett, da. Ok. Jeg er jo ganske rolig type. Sånn utad, i hvert fall. Er du urolig innad? Nei, ikke urolig. Men
blir kanskje litt mer åpen da, når folk kjenner meg. Mm. Det gjør jeg. Men ja, jeg er noe enkel kar for Laksevåg. Det ser dere på maten og grill, men det funker det også, ikke det da? Det funker som bare det. Jeg smaker det her nå. Bra? Ja. Den er fin da. Mm. Det er vel ikke noe ketchup-flaske for deg dette her, vet du. Jeg forsvinner vel fort i... Det er ikke sånn ketchup-flaske jeg har i kjøleskapet, det er ikke det. Nei. Det var veldig søtt. Ja, de er veldig fine. Ja. Fine og med på tur. I og med at du nevnte for meg for litt ramsige sol, at du ikke var helt fornøyd med vår og sommerværet hittil i år i Sarp. Nei. Så passer det jo bra at det vrir om å bli litt vestlandsvei. Ja, jeg... Du sier jeg traff ganske greit på den da. Bare åpnet himmelen seg nettover 25 grader av sol. Skulle faktisk tro vi var i Bergen. Skulle du tro det nå? Ja. Var ikke bestilt det her? Nei, dette var litt dårlig timing faktisk. Men ja, litt solregn. Jeg tar det. Vi tar det. Vi sitter her og pølsa er fortsatt varm. Pølsen var klasse, vil jeg si. Å, den kjemper bra. Jeg vet ikke om det er noe sånn vestlandske, men liksom, går man ut og vasker klær, eller? Jeg har jo den her. Du slipper jeg holdt bråket, og alt er fint. Så er det bare å gå rett og henge deg opp ute i havet. Jeg henger opp her, og så... Nei, men... Neida, den har sett bedre dager, så den er... Den smeltet jo inni her, og noe greier, mens jeg vasket. Ja. Så tenkte jeg at det var greit å... Få den ut av huset da. Kokvask. Ja, kokvask. Sånn er det litt sol. Når man leker og har det gøy, så glemmer man tida og litt alt. Ja. Og da blir det litt vannbakkelse av pølsebrua og... Det blir det. De blir seige, de brødene her til kveldsmat. Ja. Men nei, det var godt. Takk for titten og for middagen. Og ja. Så gleder vi oss til Strømsgodset på lørdag. Det blir veldig kjekt. Så... Masse sarpinger på kamp oppover, så blir det et bedre resultat enn i dag. Gleder oss. Herregud, så det har regnet da. Hæ? Det ble mye. Solbøtt reist på golfbanen. Den putene ligger ute i regnet da. Kan jo skjønne hvorfor noen av putene hennes er for rens. Men vi tar det vi, Klausen! Så skal jeg ha dem her oppe. 3,5 timer magasin. Solte deg på golfen. Jeg synes det er inspirerende. Det er veldig gøy at Sarpsborg kommer og tar turen. Jeg vet at sånn, egentlig så koster det ikke så mye, men det er likevel det at man velger å gjøre det. Det er mange klubber som ikke tar tak i nærområdet sitt. Jeg er veldig glad for at Sarpsborg er en av de klubberne som gjør det. Nå har vi stopperen på lørdag, så ikke noe kul. Ja, nei, slapp på. Jeg får jo aldri Den tar vi på ikke varme bein. Det blir juling, nesten. Ja, det blir juling, nesten. Nei, det er vakkert å kunne reise inn nærmest en time på tur, og så kommer vi opp hit, og så er det barn, unge, foreldre også, som er ivrige her. Ja, absolutt. Å være i dag er jo helt nydelig, så da kan man avse noen timer her før man drar hjemover. Og det ser ut som barna har det veldig bra i tillegg, så det er jo det viktigste her. Fra Spydeberg på lørdag mot Godset så kommer det 80 barn som skal på kamp. Det at 08 også favner såpass bredt her oppe, det betyr litt. Det betyr mye å jobbe litt ut mot lokalklubbene rundt Sarpsborg by. Det tror jeg er veldig viktig. Jeg husker det veldig godt fra jeg var liten selv at spillere kom på besøk og var stor stas. Så vet jeg ikke hvor godt de kjenner til meg og Simen her, men vi skal gjøre det vi kan for at de vet hvem vi er når vi drar i hvert fall. Kult. Hvorfor det? Det er fordi at jeg liker fotball. På lørdag så skal du på Eliteseriekamp. Du skal se Sarpsborg mot Strømsgodset. Er det første kampen du skal se i Eliteserien? Først i Norge. Og da heier du på Sarpsborg, eller? Ja. Simen og Jørgen. Det er to bra spillere som skal spille på lørdag. Hva tror du om kampen mot Strømsgodset? Jeg tror det går bra. Tror du på Sarpsborg seier? Ja.
80 stykk fra ja, et lite lokalsamfunn her oppe på Spydeberg. Det synes vi utrolig, utrolig kult. Hvilken opplevelse tror du ungene får? Jeg spørs jo hvor godt guttene deres presterer da, men jeg snakket med Simen i sted, jeg skal snakke med Jørgen etterpå, sånn at de gir ekstra prosent innsats, sånn at vi sørger for at, skal vi tippe at 20 eller 30 av de da, får en såpass god opplevelse på lørdag at de faktisk blir 08-supporter og reiser tilbake inn senere. Sånn er det jo, det noe av grunnen til at man besøker nærområdet, man prøver å finne gutter som sønnen ja, her. Og han ser deg ivrig allerede. Ja, han er kledelig antrukket. Han valgte den drakta selv, redaktør Anne-Lise. Å få den der tilknytningen til et norsk lag også, det er veldig viktig. Ja, og da er de grepene som Sarpsborg og Lotta er en av klubbene som gjør, det er utrolig viktig. Fordi den opplevelsen som disse guttene og jentene kommer til å få på lørdag, den tror jeg kommer til å sitte i ganske lenge. Og da får de den første, antageligvis først, og da kan hende noen har vært på kamp før, men da får de noe, de får et referansepunkt. Da husker de, ja, husker dere den kampen vi var på? Ja, hvem var det? Jo, det var Sarpsborg. Og der starter, der er liksom kanskje det første frøet som blir sådd, og som gjør at man kanskje går på kamp der i de neste 10-15-20 årene. Vi gleder oss. Det gjør vi også. Sarpsborg 08-magasinet er gitt til deg i samarbeid med Bertelo Sten Sarpsborg og Læreplassjegerne i Viken fylkeskommune.